sånn Tarantella, satt det klart, han skal ned til Hove, ikke sant? Det er fritt satt, han skal ned til Hove. Vi holder oppe den for nå. Så nå har vi full kontroll da, for vi skal ned til Splash-kampen allerede nå til mandag. Vi skal jo ned da med resten av gjengen, ja, crew. Ja, crew ned på søndag. Sånn til fritt satt vi skal ned. Åh, vi gleder oss! Thumbs up, thumbs up! Se her da. Se her med Barton. Flaut. Sunnæren, tøffen! Hallo! Hallo, der var han, vet du! Hæ? Sunnæren? Jo, nei, nå pakker jeg det siste filmutstyret. Og Nærin til Splash-kampen? Ja, var det filmutstyr. Wow, er det movies? Er dette movies? Er dette med maskinen her og det hele, eller? Ja, ja. Er det flight? Er det rett og slett flight? Kan du fly dette? Har du sett Fritz oppi her og lukket igjen, sant? Vær det rytt bort til Gran Canaria? Med paupe og paraplydrinken og... Slutt da! Nei, men så artig da! Ja, det blir bra det, tror du ikke det? Jo, det tror jeg blir artig! Dere er klare for tur? Ja, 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 vi er klare. Vi har vært klare helt siden i fjor, vi skal si! Dette blir bra! Hurra, hurra, hurra! Nei, jeg reiser 17. mai, vet du, kommer Fritz og Terje! Hallo! Hallo, det var han! Det var han! Er det du har gjort, du? Hva tenkte du på det? Skamklipp deg hit, det er jo ikke en sveis igjen på toppen her! Ja, men i alle fall, det grover litt igjen! Gjør vel lys! Snippa! Hæ? Hæ? Må du kose på tallene? Må du kose på tallene? Så koselig å ja, se koselig. Dere! Nå var det lenge siden! Veldig, veldig lenge siden! Ja, det var koselig! Flott. Veldig koselig! Ja! Er dere i gang med splashen? Nå er vi pakket og holdt på! Pakker dere? Vi pakker og oppstår her! Hva er dere pakket da? Alt som skal med egentlig, så det er egentlig bare å dra. Ja, nei da, så det er veldig moro. At vi kan få bidra litt og gjøre ting, mens dere kan gjøre litt viktigere ting. For det er vel det dere gjør, alle, siden dere ikke er nede med vårs. Vi alle gjør jo viktige ting. Ja, vi gjør jo det. Da ses vi på Splashcamp da. Det gjør vi, talle. Så moro. Wow, det var da. Det var da. Natalie. Hallo. Hallo, så koselig. Ja, hva er det du driver med nå? Nå lager jeg lapper. Wow, lapper. Det er så deilig med lapper. Ja, men hvordan er det med deg? Det går veldig bra. Har du fått denne type i sommer? Ja, det er det samme gamle. Er det, ja? Ja. Ja, men det er greit, du. Ikke glo sånn, da. Nei, men skal han være med han nye, eller? Nei, han må være hjemme. Han må det, ja. Ja, men det. Det er greit, det. Fordi at den Fritz og jeg, vi har jo en ekstra seng inn på det rommet vi skal sove på. Så hvis det blir noen mareritter eller et eller annet sånt, så er det bare å komme og banke på den. Ja, takk for det. Ja, vi er inne på hvitveisen vi. Så det er 7. Ja, men det er greit. Nå går det. Nå går det. Miau. Miau. Lille pusekatten, hvor har du vært? Miau, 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 miau. Det var katten. Stå bak der som at du var et skrønt. Skrønt å stå bak og lokker. Hæ? Vi har med seg alle de der svake sjelene inn i mørket sitt. Nå skal du snart på hjem, det skal jeg sørge for. Ja, men det blir moro! Nå ses vi ned på kampen og det er skikkelig opplegg. Ja da, vi har sett at den går opp.